Slangen sa til den første kvinne, du synes å trives og ha det bra bak ditt fikenblad. Du eter deg sunn og lubben og rund på alt hva du finner av frukt der inne, men noe mangler du dog, kjære venninne, for jeg litt av en psykolog. Eva sa, jeg har vel alt hva en kvinne kan ha, mat og klær og alt det der. Det noe mer mellom havens trær, så si hva det er. Den listige slange slynget seg om kvinnens kne, den pekte på kunnskapens tre og sa, se, kvinne, du ifra skaperens hånd, ennå en ånd. Eple på tre, blussende rødt, et og bli kjøtt. Eva sa, du grov. Du fører et språk som man ikke har lov til å føre i første mosebog. Jeg må jo begjære den skinnende frukt. Jeg ville ha brutt den, men Gud har forbudt den med trussel om tukt. Og da får det være. Jeg blir i freden og spiser en pære med Adam i steden. Men den listige slange aktet å vinne sin første debatt med den første kvinne, og visket betatt, vel er det smukt å drikke edle veksters vin, men husk, at bare forbuden frukt har C-vitamin. Den saft går det hett gjennom blod og hod, og se, du blir lett som den fallende sne og de drivende skyr. Og Eva, bli kvinne og kropp og sjel. Klyv opp og stjel mens tiden er inne. Og Eva ble underlig myk i kne. Blodet sang, og plutselig sto hun ved kunnskapens tre, og tittet på skrå opp på eplet som hang der i det blendende blå, og tenkte som så, skitt la gå. Bare en bit, og Adam var ill. Adam kom hit, og Adam kom til. Og Adam gjør som hans Eva vil, men da er det han kommer, den straffende ånd med trommer og domspasuner og sverd og sånn. Og Herren kremter sin gane tørr og spør, har dere spist av kunnskapens tre? Ja, visst har jeg det. Jeg var ikke klok, men hun fristet meg jo. Nei, den er god. Du vil jo ha. Ja, men det var deg som sa ta. Ja, men det var deg som tok. Herren sa med formaning og tukt, vi kan ikke drive alminnelig bespisning på kunnskapsfrukt. I følge paragraf 3 straffes du med paradisforvisning. Herren gav, Herren tok, og således ender det første poem i den første bok. Ja, dette var myten om syndfallets farer, fritt efter Moses med små kommentarer. Åh, dette har hendt mangfoldige ganger, med kvinner og guder og menn og slanger. Åh, kvinner og guder og slanger og menn, kom, la oss gjøre det om igjen.